lên tới đấy. Oh my god. Oh shit. Se här då. Hva er klokken nå? Har ikke peiling, jeg bryr ikke meg. Oh shit. Er det sånn barnefilm? Da er det sånn beep. Beep. Så fint. Beep, Sebastian. Så peep. Så fint det. Skal vi gå videre? Skal vi? Skal vi gidde det? Skal vi gå helt på kanten? Vi jakte helt på kanten. Se her da, du ser horisonten rett ut. Se hvor fint. Jeg har ikke lyst til å gå lenger frem, siden jeg ikke er redd for å falle. Jeg tror det er rett nede. Ja. Er det en sang? Og da går... Jeg trekker litt bak, jeg. Blokk! Ro deg ned, du. Bare fokuser. Ja. Jeg burde ikke gå der. Eller jo. Hvis du ikke går. Ja, så går det. Ah, Jesus. Jeg føler meg som verdens beste mamma akkurat nå. Hva? Ja, det var egentlig. Det går fint. Hi. Hi.
har passert 10 for en god margin-sida. Margarin. Margarin, vet du. Men det er fint, du. Ja, den synes vi helt ut. Ja, ja. Se bak oss da. Sebastian, før du skal hive deg ut på det her. Helt crazy. Ja, er det det? Ja. Hva er så crazy med det da? Har du sett det? Den der? Ja. Ja, skal du klatre den? Uh-huh. Kult. Hvor høy er den da? Kanskje høy. Hvor mange taulengde skal du ha? Tre. Kult. Har du gjort det før? Nei. Nei, du klatret mye før? Nei. Mm? Nei, jo, det har det. Litt høyt. Tenker du, Sebastian? Gøy! Hæ? Første taulengde? Ja. Good? Enig. Mer? Du bare tuller, pappa. Det var deg, du. Der var tre. Var det der det var? Ja. Du må ned til den klatre en gang til. Fint. Det er bra for det.
Gutta.